Dette er Elbilforeningens 5. store vintertest. Normalt har vi 5 biler, her har vi 6, og vi har 7 testere. Vi lovte dere glattis, og det har vi fått. Det egner seg egentlig best for skøyter her, som Hulda på den ene siden her har, sammen med Erik og Lars. På den andre siden så har vi Arve, Helene og Rune. Akkurat nå så er vi på Tisleifjorden, der vi skal kjøre en regen-test, og så skal vi også ha en bremsetest, og i tillegg så har vi et bredt utvalg av aktuelle vinterøvelser som handler om mer enn bare rekkevidde. Lading og strømforbruk er en opplagt del av våre tester, og selvsagt også vintertesten. Før vi drar fra parkeringsgarasjen på Vulkan, gjennomgår vi alt sammen med testteamet, før vi begir oss ut på veien i grålysningen på vei mot Fagernes. På Fagernes skal vi lade opp alle elbilene for å bli klare til kolonnekjøring, for å ha nok strøm til å kunne ta en god pause dersom vi må vente. Ingen skal måtte fryse mens vi venter. Ved kjøpesenter på Fagernes lader vi opp bilene til mellom 80 og 90%, og det regner vi med skal holde mer enn nok til å komme oss videre over Filefjell til Borgund, og videre derfra over til Gol. Det å ha ladestasjon i nedoverbakke med glattis, det er interessant. Valgte riktig skotøy og bruker ladekamera for å holde meg fast her. Vi kan vel kåre dette her til Norges bratteste ladeplass. På vei videre gjennom Valdres og med Vangs Mjøsa i bakgrunnen går du med litt spylevæske. Det er stort sett vått på veien og en del salt, og etter hvert så blir det mer og mer vinterlig på vei mot Borgund. Der skal vi forberede oss på kolonnekjøring, og det viser seg at det kan ta lang tid å komme seg over, men likevel, ganske kjapt går klarsignalet, og vi begir oss på vei over mot Hemsedal og etter hvert Gol. Da er vi på vei opp fra Borgund til Hemsedalsfjellet. Det er kolonnekjøring her, på grunn av ganske mye blåst og vind og snø opp på fjellet. Vi er 6 elbiler i følge her, selvfølgelig elbiler siden det er vår vintertest. Det er 2 grunner til at vi er på fjellet her akkurat nå. Selvfølgelig det passer veldig bra å få testet elbilene under tøffe forhold. Det er det ene. Det andre er selvfølgelig å oppsøke kolonnekjøring som vi gjør her. Vi regner med at det kunne bli tøft vær. Det er et av mange spørsmål vi får. Kan elbiler kjøre kolonne? Svaret på det er ja. Og det har vi tenkt å vise. Og ikke minst også avkrefte noen myter rundt at du faktisk kan stå stille noen timer med elbil og ha god varme i kupeen. Vi ligger fast på 21 grader. Det skal være komfortabelt selv om du blir stående og vente på et eller annet i fjellheimen. Så lenge du passer på å ha fylt opp batteriet godt før du skal inn på fjellet, kjøre kolonne, så vil det i de aller fleste tilfeller gå bra. Ja, og nå skjønner jeg virkelig grunnen til at det var kolonne her i ettermiddag. Nå er det helt vilt med vind, og tidvis ser vi nesten ingenting. Så det gjelder å holde fast i bilen foran, holde de lysa innenfor siktrekkevidde, så ikke vi detter av lasset i kolonnen. Foreløpig så går det bra, men været, det har vært heftig. Så kolonne, en ny erfaring i vintertest for Elbilforeningen. Det ble ca. 3 mil, eller 30 kilometer, fra Borgund til der kolonnen var ferdig. Det startet rolig før det blåste skikkelig opp, og det ble dårlig sikt. Men samtlige 6 biler, samtlige 6 sjåfører har kommet seg helt fint gjennom. Litt spennende var det, og fint å kunne notere at elbilene kommer seg helt fint gjennom. Vi finner ut da at vi kunne stått et sted mellom 9 og 24 timer og ventet med god komfort, 21 grader i kupeene, i alle bilene. Null stress. Da har vi kjørt kolonne over Hemsedalsfjellet, kom fram til Gol. Her er vi på Ionity-stasjonen, og hvor mange ladere er det her? 6 ladere til 6 biler, så det var helt perfekt. Alt virker. Vi koser oss, følger med på ladehastigheter.
Og lenge siden jeg har vært så glad, egentlig. Første bilen, BMW i4, 70%, 82 kW ladeeffekt. Bil nummer 2, BMW iX, 66% på batteriet, 98% kW, lader ganske fort. Og så har vi Mercedes EQB 350, 52%, 89 kW, helt midt på treet, ganske greit. Skoda Enyaq, 57%, 53 kW. Det er jo ikke superraskt. Og så kommer vi til NIO, ES8, 66%, 48-49 kW. Heller ikke superraskt. Siste bilen på rekka, det er jo Kia EV6. Skal jo være en racer på lading, 67%, 42 kW. Det var jo ikke... Det var ikke å være racerbil. Vi var jo her og så på ladehastigheten på Kia EV6 og var litt skuffet for noen minutter siden. Så kom det plutselig et kjempebyks i ladehastighet. Da var det tydelig at batteriet hadde blitt varmt, og den var oppe på 100 kW plutselig. Nå er den på 90% batteri og nede på 48 kW ladeeffekt igjen, men den hadde altså en skikkelig topp mot slutten, så sterk innspurt fra EV6-en på lading. Veldig mange elbiler i dag kommer både som tohjulstrekker og firehjulstrekker. Hvor stor er egentlig forskjellen på de? For å illustrere det så har vi tatt med oss en av hver av Kia EV6. Den her har firehjulstrekk, den har tohjulstrekk. Så har vi James og Rune som skal prøve det. Ok, nå prøver vi med alle hjelpemidler på. James står ved siden av med firehjulstrekkeren. Klar, ferdig, gå! Dra litt sidelengs. Oi, han begynner å spinne med en gang. Må være veldig rolig, men gasspedalen er veldig enkel å balansere. Ja, se her. Jeg kommer frem til slutt, ja. Da har vi funnet oss noen perfekte veier her oppe på Skagahøgdi, tror jeg det heter ved Geilo. Jeg kjører tohjulstrekkeren, James bak meg kjører firehjulstrekkeren, og vi har alle systemer på her. Nå skal vi prøve antispinn-systemene. Jeg kjenner jo at det er litt sånn små tailhappy innimellom. Det går an liksom å provosere det her, men det som er litt fint, selv om gasspedalen som for øvrig er lite responsiv, er at han er følsom nok til å fordele kreftene riktig, synes jeg. Så det er en enkel bil å kjøre på vinterføre, og nå er full gass, helt udramatisk. Du kjenner også at den er litt tail-happy, altså baken sklir ut litt. Det er litt overraskende at den får lov å leke så mye, synes jeg. Nå skrur vi av første trinn på antispinn. Ser vi hvordan det funker. Det er nesten ikke noe forskjell på den bilen her. Nå provoserer jeg den litt nå. Jeg fyller gass rundt en sånn skarpsving her. Da går den faktisk ned i fart, og ingenting som skjer av dramatikk. Hvordan er det hos deg? Det er litt sånn det samme her. Det er veldig lite forskjell egentlig. Kjenner at bakhjulene spinner. Men det blir liksom ikke noe dramatikk. Og så kjenner jeg bilen dra seg veldig raskt gjennom svingen, så jeg tar igjen deg ganske fort egentlig. Jeg synes liksom til å være en tohjulstrekker så er det veldig uproblematisk å kjøre denne bilen, men nå skal jeg slå av alt. Uten noe ESP-systemer. Det er litt mer isete vei på toppen her da. Wow! Så du den, eller? Her slipper alt, ass. Hvordan føltes det baki hos deg? Nei, det er litt overraskende. Her understyres det i utgangspunktet, og så kommer baken veldig brått på, sånn at jeg får mye å jobbe med. Så det du sier er at han drar mye på forhjula egentlig i utgangspunktet, og så kommer han med bakhjula og gjør egentlig situasjonen nesten litt verre enn den hadde trengt å vært. Ja, helt riktig. Jeg ser i displayet så har jeg informasjonen på Hvor hardt det trekker på for- og bakhjulene, og det bekrefter mistanken min om at den trekker hardt på forhjulene først, og så sender mer krefter bakover etterpå. Spørsmålet er, Rune, jeg lurer på hvilken bil ville du valgt? Tohjulstrekk eller firehjulstrekk?
Valget er jo egentlig veldig enkelt. Firehjulstrekkeren koster kun 35 000 mer, og du får 100 hester ekstra. Selvfølgelig vil vi ha effekt, og ikke minst framkommelighet. Det viser jo at det er veldig tydelig. Jeg velger også litt mindre penger på konto og litt mer trygghet, så jeg velger også firehjulstrekker. Vi er nå på Tisleifjorden på Golsfjellet, og vi skal teste bremselengden på bilene. Det vi skal gjøre er å ta dem med oss et godt stykke bortover, og så kjøre de en etter en opp til 80 km i timen, holde 80 frem til kjeilene, og så tråkke så hardt vi kan på bremsen og holde den inne til vi stopper. Og så er det jo greit å nevne at dette er ikke en 100% perfekt øvelse, men vi får en veldig god indikasjon på hva som skjer hvis du må bråbremse på glatt underlag. Og dette er skikkelig glatt. Her er det stålis med snø på. Dette blir gøy, Lars. Det blir ikke party. Først ut er Erik i Kia EV6, testens klart letteste bil med egenvekt på 2091 kilo. Den har også en litt sportslig følelse over kjøreegenskapene. Dekkene er Nokia Hakkapeliitta R3 SUV. Og Kia EV6 stopper slutt på 94 meter. Lars er bak rattet i den kinesiske nykommeren NIO ES8, testens største bil med egenvekt på ca. 2500 kilo. Dekkene er også her Nokia Hakkapeliitta R3 SUV, piggfri dekk. Generelt testen viser en gode vinteregenskaper, ikke minst i regentesten. Under oppbremsingen holder den samme forutsigbare linje som de andre. Det blir full stopp etter 80 meter. Erik kjører BMW i4 M50. Dette er bilen med den klart laveste bakkeklaringen og egenvekt på 2215 kilo. Bremselengden måles til 91 meter. Forklaringen på at i4 ikke stopper tidligere ligger trolig i dekkvalget. De kontinentale vinterdekkene Pirelli P0 Vinter med hardere gummiblanding har ikke de sterkeste kortene på snø- og isdekke. Neste bil er Skoda Enyaq med Lars bak rattet. Gjennom vintertesten viser Skoda Enyaq jevnt over stødige egenskaper, og den plasserer seg mellom sjiktet når det gjelder egenvekt. I praksis blir resultatet omtrent det samme som for EV6. Enyaq blir slått av Kia med 1 meter. Dekkene er igjen Nokia Hakkapeliitta R3 SUV. Det faktum at Enyaq kommer sist i denne målingen er imidlertid ikke noe å legge avgjørende vekt på. Neste bil er BMW iX xDrive 50 med Erik som sjåfør. Testens tyngste bil med Michelin Alpine 5 SUV-dekk og egenvekt på 2510 kilo. Dermed har den mange kilo å holde igjen fra 80 km til 0. Den ender opp med en bremselengde på 88 meter. Siste bil i denne øvelsen, Mercedes EQB 350 4MATIC, nest lettest i testen med egenvekt på 2175 kilo. Dekkene er nok en gang Nokia Hakkapeliitta R3 SUV. EQB bruker 91 meter på å stoppe helt, og uten at vi måler millimeter presist, er det omtrent likt som BMW i4. Testforholdene på isbanen var ikke helt optimale. Elbilforeningens første uformelle bremsetest er derfor ikke ment som en fasit. Den gir derimot en tydelig indikasjon på bremselengder ved særlig glatte kjøreforhold. Da har vi testet bilene her, kjørt opp i 8 km i timen, og så bråbremsa. Litt overraskende kanskje, så er det de tyngste bilene som bruker kortest lengde på å stoppe. NIO ES8 vant denne litt uvitenskapelige testen. Altså 80-90 meter bremselengde er jo ganske mange meter, og det er en god påminnelse om å tilpasse farten etter forholdene. Det er i hvert fall deilig å gå på skøyter her. Glatt og fin is. Enklere enn å kjøre bil her kanskje i dag. Er det sånn, som enkelte har hevdet i vinter, at det er skummelt å regenerere strøm i en elbil på glatt føre? Det skal vi teste her nå, med samtlige 6 biler i vintertesten. Vi skal kjøre de inn mot en venstre kurve, før vi brått går av gasspedalen og ser om vi kommer oss trygt igjennom svingen. BMW i4. Da skal vi opp i 60 km, inn i svingen, gå av gassen ved kjeilene og se hvordan det går.
Med BMW-en så opplevde jeg at det faktisk var bedre stopprespons, eller det var lettere å komme seg gjennom svingen med full regen enn normal. Så får vi se hvordan det går med Kia EV6, som jeg kjører nå. Ja, da kom jeg godt ut i kanten der. Funket ikke så aller verst. Da skal vi ta en ny tagning, hvor vi da har maks regen for å se om det er noen forskjell. Sånn, da er vi på plass i BMW iX. Så får vi se da om det tyngre bil også innebærer mer stabil bil ved test av regenerering på glatt føre. Og da setter vi i gang med BMW iX. Ok, der fikk vi en liten sleng på rumpa ut av idealsporet. Da er det tilbake igjen for å prøve en tagning til, hvor vi kjører maks regen, det vil si vipperen over i D-trinnet. Ja, og nok en gang så føles det faktisk som om B-trinnet er bedre enn D når det gjelder å holde kontrollen på bilen i en krevende sving. Litt overraskende, faktisk. Det er vanskelig å reprodusere helt perfekte øvelser her, men vi kan i hvert fall få et innblikk i hvor godt dette virker. Da er det over til Skoda Enyaq, som har 2 trinn for regenerering, enten D, vanlig rulling, eller B for maks regen og energi tilbake til batteriet der det trengs. Vi starter da i D-trinnet. Unik brødstikka med 1 millimeter. Så blir det over i B-trinnet. Det vipper du enkelt tilbake, sekvensielt mellom D og B. Sånn. Veldig praktisk å bruke når det er, for eksempel, denne bilen har jo også adaptiv regenerering når du kjører i trafikk og ligger bak andre biler. Men når du kjører ned bratte bakker og andre steder hvor det lønner seg å ikke bremse fysisk hele tiden, så er B-trinnet fint. Marginalt bedre respons i B-trinnet på Skoda Enyaq. Jeg var ikke i nærheten av brødstikken nå, med god margin. Nå står Mercedes-Benz EQB for tur. Denne bilen har normalinnstilling for regen innstilt, det vil si D-trinnet. Den har også innstilling for at den kan rulle enda lettere, eller maks regen. Men først kjører vi D-trinnet for å se hvordan det går. Mercedesen opererer omtrent akkurat som Skodaen gjorde nettopp. Det er understyring som gjelder. Egentlig konsekvent for alle bilene så langt. Så skal vi da aktivere maks-regen. Det gjør vi på hendler på rattet. Ekstra rulling på høyresiden. Også et automatisk trinn når du holder den inne. Da får du D-auto. Men vi skal helt over på venstre, og D-minus. Her opplevdes det nesten likt med begge. Det var ingen stor forskjell. Jeg hadde egentlig ventet meg mer av denne bilen, for den har vist seg veldig stabil tidligere. Men nå må vi ta med at det kanskje begynner å bli litt andre forhold i svingen her enn det var da vi startet. Ja, Nio ES8. Dette var bilen som fikk den korteste bremselengden tidligere i dag. Om den da viser seg på samme nivå her i regen-test, det får vi se. Den har i utgangspunktet bare ett trinn for regenerering. Det er det vi kommer til å kjøre bilen med i 60 km, også denne bilen.
Hun gikk brødstikken med en hårsbredd der også, akkurat som vi hadde tidligere med Skoda. Hovedinntrykket etter denne testen er at alle biler klarer dette veldig greit. Vi finner ingen grunn til å fraråde bruk av regenerering på glatt føre, og merk at her var det veldig glatt, i praksis speilblank is under et ganske tynt snølag. Selv om det ikke var en vitenskapelig test, så kan vi i hvert fall si at regenerering på glatt føre, det er ikke skummelt generelt sett. Det du må passe på er å kjøre etter forholdene uansett når det er glatt, og hvis det skulle være skikkelig glatt, så kanskje det er en like god idé å la bilen stå. Da er det morgen, det er en 5-6 minus. I går kveld så var vi inne i bilene og hang opp et termometer på likt sted i alle bilene. Vi har latt de stå urørt over natten. Nå skal vi inn i bilene, sette varmeapparatene på maks skuffe og se hvor fort det blir varme. Vi har stått ute en halvtimes tid nå, begynner å bli ganske kald, så nå må vi komme i gang. Anlegget står på maks skuffe, og vi dokumenterer selvfølgelig minutt for minutt underveis. Her må jo på maks. Den må på maks, ja. Nå står den på 31 grader, forhåndsinnstilt, og så skal vi kjøre defrost. Når vi har på varmeanlegget i bilene her, så passer vi på at dysene ikke spyler rett på termometeret, så her er det ikke noe luft som kommer ut her. Men så klart når vi har på defrosteren på maks, så vil jo lufta komme opp foran ved frontruta, og antageligvis følge vinduet også bortover taket, og så har vi en måler her borte. Det er et stykke unna. Men da, så kaldt at telefonen ikke virker ordentlig. Veldig mange biler starter oppvarming med det samme du nærmer deg bilen. Det har jo gjort det litt utfordrende med den testen her, fordi vi har vært nødt til å holde oss unna bilene. Derfor så har vi hengt opp temperaturmåleren kvelden før. Etter 2,5 minutter har vi allerede kommet oss opp over 10 grader inni denne bilen. Da har det gått 2 minutter da. Vi ser at vi har oppi 5,5 grader. Da ser vi også i BMW, så kan vi se hvor mye energi bilen bruker til enhver tid. Nå ligger den og vaker mellom 6 og 7 kWh i timen, så 7 kW effekt. Det er jo da, siden vi står helt stille, så er jo det strøm som går til å varme bilen. Etter 3 minutter så er det så varmt her inne at vi kan begynne å ta litt av yttertøya. Og etter 4 minutter i Mercedes EQB så registrerer vi 9,8 varmerader i kupeen. Og den måles da her mellom nakkeputtene, omtrent midt i kupeen. Det blir fort varmt da. Nå er vi altså oppe i 12,3. Nei, 13,8. Dette her blir jo bare et eksperiment på hvor mye varmeapparatet gir, for vi oppdaget når vi tok en prøvetest i går at når du setter den på auto så varmer den ikke like fort faktisk. Derfor så har vi valgt å kjøre defroster. Etter 6 minutter inne i Skoda Enyaq så er det egentlig for varmt til å sitte her inne med boblejakken. Nei, det er hardt å være kameramann på vintertest, det må vi kunne si. Man får riktignok en del sjokolade. Det som ofte er interessant å vite er når du skal ut på langtur, så må jo bilen være varm. Det er enklest å få med andre passasjerer da når bilen allerede er varm, så det er godt å vite hvor fort bilen faktisk får den temperaturen du ønsker. Normalt sett så vil nok sikkert de fleste velge auto og få en jevn temperatur over hele bilen, og også bruke temperaturen baki på de bilene som har det. I hvert fall hvis det sitter folk der. Etter 7 minutter så har vi nådd ikke mindre enn 25,4 varmerader. Nå ryker jakka, det er ikke noe tvil om. Så jeg får den inn her da. Det er ikke den største bilen. Det må vel gå. Da har vi vært i 7,5 minutter, og nå har vi truffet 21 grader. Som er den temperaturen vi i Elbilforeningen bruker i våre vintertester og høsttester og lignende. Og en temperatur som ikke tar uforholdsmessig mye av energien fra batteripakka heller. Nå har det gått 8 minutter, 24 grader. Da tror jeg lua går og jakka må opp, ass. Det føles relativt godt og varmt oppå hodet.
relativt kaldt ned på beina og langs døren her nede. Og det har jo med at vi får varmluften opp på ruta, fordi man ønsker å få ruta varm og isfri. Nå har vi passert 18 grader. Da ryker lua. Er det snart på tide å kaste skjerfet? Ja, nå. Ta bilder på 21 også. Er det nok? På 14 minutter og 50 sekunder så fikk vi 30 varmegrader inne i Skoda Enyaq. 14 minutter passert i varmeapparattesten i Mercedes EQB, og temperaturen har nå steget til 37,2 varmegrader. Greit, da har vi sittet i bilen i 1 kvarter. Vi har hatt på full varme. Temperaturmåleren viser 27,2 grader. Da runder vi av testen for denne gang. Her er det nå veldig godt og varmt. Hvor varmt ble det i Mersa? Den nådde faktisk 38,1 varmegrader. Sånn at Du beholdt lua på? Ja. Jeg har så lite hår, så det er alltid godt med litt på toppen. Da er vi ferdige. Vi har hatt varmeapparatene på full guffe i 15 minutter. Termometerne i bilene viser ganske ulike verdier underveis, og varmen oppleves også veldig ulikt fra bil til bil. Hvor bra er egentlig elbil med firehjulstrekk? Det har vi tenkt å finne ut av nå, og teste dem i en typisk bakkestart. Vi har rygget alle bilene ned en bakke som er 17% bratt, litt i underkant av 10 grader helling, og det føles mye verre enn det ser ut på filmen. Første bil er NIO ES8. Det er testens nest tyngste bil, en stor 7-seter. Den har et eget snømodus som senker dreiemomentet. En god og følsom gasspedal gjør at vi lett kan ta i gang, uten noe som helst spinn under de krevende forholdene her på testen. Neste bil ut er Skoda Enyaq. Alle bilene i testen har sterkere motor bak enn foran, og Enyaq har en rekke kjøreprogrammer, blant annet et terrengprogram, som senker dreiemomentmotoren, slakker opp fjærene og gjør gasspedalresponsen mindre følsom. Noe de fleste bilene gjør når de har et slikt program. Det vi kan se ut fra bildene og også opplever i testen, er at den ikke er følsom nok. Den setter i gang med å spinne, først på bakhjulene med den kraftigste motoren, og vi sliter faktisk litt med å komme opp. Vi klarer det til slutt med å gynge litt på motoren, men det er ikke alltid at man har muligheten til å gjøre det. BMW iX er den tyngste bilen i testen. Det er nok antagelig også bilen med mest avanserte firehjulstrekksystem. BMW har lagt mye arbeid i sitt nye elektriske X-Drive. Det samme systemet finner du også i 4, og det er en rekke parametre som bestemmer driften på bilen. Som du ser her, så kommer den lett opp bakken. Faktisk helt uproblematisk. Så er det BMW i4 sin tur til å prøve bakken. Testbilen er den sportsligste M50-versjonen. Det er jo nesten en ren sportsbil, og det er derfor den står på europeiske vinterhjul. Disse dekkene har langt bedre veiegenskaper og kanskje ikke like mye fokus på isete og vanskelige kjøreforhold. Bilen begynner å spinne nesten umiddelbart. Først med denne forhjulet, og senere med bakhjulene. Man oppdager veldig fort at man går tom for grep, og løsningen blir tau og en annen bil til hjelp. Kom seg helt perfekt opp, gitt. Det ble 8-hjulstrekk fra Bayern, men da kom den opp, pluss var jo en 6 eller 8 bein bak her også. Mercedes EQB rygger vi ned på samme måte som alle de andre, og den klarer faktisk å ta seg veldig enkelt og greit opp. Denne bilen har også bakkestartassistent, akkurat som alle andre. EQB er jo egentlig en forhjulsdrevet plattform, som den deler med EQA, og i mange markeder får du begge bilene med forhjulstrekk. Det er derfor den sterkeste motoren sitter foran i den bilen her. Kia EV6 får du både med drift på bakhjulene og på alle 4. Vi har selvfølgelig firehjulstrekk her. EV6 har en egen snow mode i tillegg til Eco, normal og sportprogram. I snømodus gir den som de fleste andre begrenset med moment, og sørger for at du har lik drift på alle 4 hjul. Denne bilen her har selvfølgelig også bakkestartassistent, og kommer seg veldig lett opp bakken. Etter 4 dager med svært vekslende føreforhold kan vi trygt skrive under på at elbiler med firehjulstrekk, det er i hvert fall like bra og antagelig mye bedre enn din forrige fossildrevne bil. Du merker spesielt godt på isen under ekstreme forhold at DSP-systemet og antispinn-systemene er veldig flinke til å hjelpe bilen dit den skal.
Testen viser også at selv om man har 2 motorer, samarbeider de svært godt for å få bilen fram og opp. Etter at vinterøvelsen er gjort, legger vi hjemturen om riksvei 7 videre opp til Geilo, der vi skal lade litt før vi snur nesa sørover via Tunhovd, videre til Rødberg og ned Numedal til Kongsberg. På returen passerer vi Tunhovd-magasinet, som er et stort kraftmagasin som forsyner Nore kraftverk, med Nore 1 og Nore 2 som til sammen bidrar med nesten 1500 gigawatt-timer i løpet av et år, fornybar energi og mat til bilene vi kjører. I denne vintertesten praktiserer vi filosofien om å lade når du kan, og ikke bare når du må, og det gjør også at med biler med ulik batteripakkestørrelse, så vil det også være ladebehov til ulike tider. Det betyr også at vi ikke har masse ladekurver denne gangen, vi har rett og slett gir deg dataene rett fram, sånn som de ble, og det var også ulik state of charge, eller batteristatus, da vi startet på lading. Men uansett, inntrykket er du kan faktisk få dobbelt så rask lading med forvarming, så svaret på ladefart og utfordring i vinterstid, det er forvarming etter vår mening. Så om vi da skal oppsummere rekkeviddeestimatet for disse bilene, da fikk vi avvik i forhold til denne såkalte VLTP-syklusen som sier noe om idealrekkevidden på bilene, på mellom 18,4 og 26,7%. Ingen kritiske avvik der. BMW i4 lå an til 388 km, mens Mercedesen var den som hadde minst på 292, og Skoda Enyaq på 377, NIO ES8 på 408, Kia EV6 på 392. Sjefen, BMW iX Extra 50 på 433. Vi har vært 4 dager på vintertest og runder av her på den helt nye energistasjonen til Circle K, Kongsbergporten. Den har alt en moderne stasjon for drivstofffylling bør ha. Vi har hatt 6 biler med på test, 7 testsjåfører, veldig ulike forhold, overraskende vær, overraskende opplevelser, veldig mye av alt. 7 ulike testøvelser som har gitt en god del ha-opplevelser og nye erfaringer. Så vi gleder oss til å fortelle mer om det til dere alle. Så da sier vi takk for oss, og gleder oss allerede til neste gang. Du, Arve, han kunne ta så bli med rundt hjørnet her. Klart det. Ja. Det. Oi, dæven. Bak her, vet du. Batterier som de bruker til å avlaste strømnettet fra solceller inn på batteriet, bort til laderne. Det er kult, da. 2022. Ja, 2022.